et helt nyutviklet skrog, det en helt nyutviklet båt. Fremdeles veldig praktisk, som Småsmaster kjent for, med solsenger foran, solsengaktig, men betydelig mer sportslig skroget, slik at han tar opp konkurransen for eksempel med Nordkapp sine båter. Veldig velkjørt. Og nå har vi en 150 hester, det en bra motor. Ja, 150 hester tror vi selger mye med, men vi vil nok også selge en god del med 100 hester. Ja. Jeg tror både 150 VTEC og 100 VTEC gode motorer på den båten. Og vi gjorde 40 knop, det i hvert fall nok for de fleste det. Ja, det det, og det jo før vi har kalibrert propell og motor. Ja. Og hva tror du den gjør med en 100 hester da? 100 hester så har vi cirka 35. Ja. Og du sier at skroget litt spesielt, det steppet skrog. Hva slags fordeler har det? Du får mindre våt flate, og det alltid poeng å få så lite våt flate som mulig. Våt flate, det begrenser hastighet, så den blir mer økonomisk å kjøre. Ja.